Met Christian Eminger, een rit die van belang is. Hij heeft het zelf uitgelegd voor Marnix ten Kortenaar. Eminger rijdt tegen Quens, dan Sigel, de gewezen wereldkampioen, tegen Las Cessaitre. Dan de Haarlemmer Richt, moet je zeggen, Rutje, tegen de Duitse kampioen Owe Tonaat. En in rit 12 Schön en Radke. De negende rit, rechts. Christian Eminger, de veteraan, 32 jaar oud. En Cédric Quens, de Fransman die vorig jaar voor een grote verrassing zorgde. Op de achtergrond ziet u Thierry Lamberton, zijn coach. Vorig jaar was dat nog Pieter Müller. Tegenwoordig de sprintcoach van de Nederlanders. En Müller was verantwoordelijk voor de doorbraak van Quens. En Quens zelf natuurlijk. Eminger. De steer rechts bezig aan zijn 12e Europese kampioenschap. En dan heeft hij het record van vader Eminger behoorlijk verbroken. Want die reed 5 keer Europees kampioenschap. Eminger leverde vorig jaar toch nog het kunstje af. Oeh, nog een kunstje. Ja. Ik wou zeggen, Eminger leverde vorig jaar nog een kuntje af door, en dat was toen nog heel spannend, het ging om 1/10 seconde, door 6e te worden op de 5 kilometer. Daardoor kon hij in het toernooi tot het bittere einde door. En Eminger is natuurlijk een ervaren rot. Over de kwaliteit van het ijs hoef je hem niets meer te vertellen. Daar waar debutanten en beginners nog wel eens de omstandigheden verkeerd inschatten, weet Eminger dat als geen ander. En hij gaat voor de 6e plaats de 5000 meter. Dat zal een lastige klus worden. We hebben nog een aantal gerenommeerde steers te gaan. En we hebben het ten korte naar horen uitleggen. Het is van belang ook voor Eminger om sneller te rijden dan de nieuwe Oostenrijker. Of in elk geval een tijd die dicht bij die van ten Kortenaar in de buurt zit. Om zo voor de Oostenrijkers het wereldkampioenschap te kunnen rijden in Nagano in februari. En daar is voor Eminger al de mogelijkheid zich van een Olympisch ticket te verzekeren. En Eminger, ondanks dat de jaren gaan tellen, wil dat nog graag meemaken. Vraag hem ook niet wanneer hij gaat stoppen, want dan wijst hij naar zijn voorhoofd. Eminger denkt niet eens aan stoppen. Nee, hij zegt, waarom zou je stoppen met iets wat je leuk vindt, wat je het leukste vindt om te doen. En hij verdient er ook gewoon zijn geld mee. Het schijnt te kunnen. En zomers is die wielrenner. Ja. En een goeie. Een goede amateur wel te verstaan. Ja, de bergen in eigen land, daar heeft hij wat moeite mee, ook gezien zijn gewicht. Maar het is een gangmaker, een tempobeul. Een steer. En ook op de fiets geen sprinter. Nee, maar hij wint toch zo zijn klassiekers in Zwitserland. Amateurklassiekers. De Ster van Zwolle, maar dan in Zwitserland. Want Zwitserland is zijn thuis. Al jaren. De Oostenrijkse nationaliteit heeft hij nooit prijs gegeven. 3:06.08 na 2200 meter. Dat is 2/10 seconde sneller dan ten Kortenaar. Eminger stamt nog uit de generatie breedrijders, zoals ik het zou noemen. Gebruikt veel ijs, mooi om te zien. Het doet een beetje denken aan de stijl van Hans van Helden vroeger, vooral de bocht. Hangt daar zo met zijn linker schouder naar binnen. We zagen dat Van Helden ook altijd doen. Mooi gezicht. Maar tegenwoordig wordt er gezegd, je moet zoveel mogelijk rechtdoor rijden. Zoals Valko Zandstra dat zo goed doet. Die gebruikt weinig ijs. Spoort smal, zoals Gemse dat uitdrukt. Je moet eigenlijk op een smal slootje kunnen rijden. Eminger kan dat zeker niet. Maar mooi om te zien is het wel. Prachtige techniek. Ja.
1/19 seconde sneller nog dan Ten Kortenaar. Ten Kortenaar kwam door in 4:48. Nog steeds een marge van een seconde of twee. Ja, het verhaal dat opging voor Christian Breuer, de Duitser, gaat eigenlijk ook op voor Cedric Kuenz. Dat valt niet mee na het vorige seizoen. Na het vorige jaar hier in Heerenveen, toen Kuenz de grote verrassing was samen met Breuer. Kuenz werd toen weliswaar tiende in het totaalklassement. Maar reed toen een verrassend sterke 5 kilometer en een hele goede 4. Vierde plaats op de 1500 meter. Eminger behoudt nog altijd de voorsprong op Ten Kortenaar. En weet zijn race goed op te bouwen. Ja, ik denk dat Ten Kortenaar de gang naar Japan, waar hij dus al geweest is om met de Japanners te trainen, twee zomers geleden, de gang naar Japan in februari wel op zijn buik kan schrijven. Want Eminger stevend af op een tijd zo rond de 7 minuten precies. 7 minuten 0. De bel gaat bij 6:26:14. Dan moet hij zelfs onder de 7 minuten kunnen eindigen. De rondjes gaan ook steeds sneller. Eminger heeft deze 5 kilometer dus bijzonder goed en ervaren aangepakt. En gaat afstevenen op de één na beste tijd tot nu toe. En weer mag je je afvragen wat dan de tijd van Valko Zandstra waard is. Als Eminger toch op korte afstand de Zandstra eindigt. Voorlopig op de tweede plaats, daar is hij zeer terecht blij mee. ...7:09:46 voor de Fransman Kuenz. Christian Eminger, de man die maar geen afscheid kan nemen van het schaatsen. Ja, en natuurlijk weer hoopt dat deze 5 kilometer goed genoeg zal blijken voor deelname zondag aan de derde dag van dit toernooi. Nok en gang gjør Roberto Sigl seg klar til en 5000 meter, og nok en gang skal han møte Lasse Sætre på denne distansen. Det er ikke lenge siden de to møttes, men her ser det ut at Roberto Sigl er svært så alene, og Lasse, kan jeg se utenfor bildet, har ikke fått av seg tøyet ennå. Nei, han dro i gang på en 200 meter her. Han var faktisk ikke klar over at han skulle starte i dette paret, så her har han slurva. Her har han ikke følt med. Får han nok litt tilsnakk også, og tendens til litt piping her. Han har nok ikke følt helt med, Lasse. Men han får armbind på og er klar. Bare håpe at ikke dette påvirker løpet til Lasse for mye, for nå gjelder det virkelig for de norske løperne. De må gjøre alt hva de kan for å være blant de 6 beste på 5000 meter. Det er de 6 beste her som er automatisk kvalifisert for 10000 meter. Og til nå så er det Falko Zandstra som, ja. Den tror jeg han tok med vilje for å få roa seg ned litt. Ja, bare publikum liker ikke dette helt, men har vel sett Geir Karlstad gjøre slikt. Har ikke det, Gisle? Har observert det i hvert fall en gang, ja. Det er viktig nå for Lasse å få roa seg ordentlig ned for å få en best mulig åpning her.
Det altså Falko Sandstra som leder 5000 meteren så langt. Med 6.53, 65. Og der de av gårde. Og det denne tiden som disse to løperne må kjempe for å komme under. Vi altså i det tiende paret, og vi har totalt 16 par på denne 5000 meteren, og Lasse åpner veldig fort da, 19.8. Nei, det bra åpning, synes jeg, Lasse. Det Roberto Siegel som åpner unormalt og unødvendig rolig til å være en så rask kar som Roberto her. Vi har sett Sandstra åpne veldig hardt, hadde helt i starten en 31-3 runde før han måtte opp sekunde, og måtte også mye høyere enn det. Her har Lasse lagt Siegel 20-25 meter bak seg, og 51. 31-8 på den runden, og han altså likevel 1,1 bak Sandstra, men det meste tok jo Sandstra på de første 200 meterne. Her må han nå justere farten sin, Lasse, og ikke bli stående. Nå må han finne marsjfarten på en 32-6-7, greit å begynne på. Ja, jeg tror også dette her i raskeste laget. Vi ser også at italieneren velger et annet løpsopplegg fra starten. 1.24 blank på Lasse. 32.4 på denne runden. 1.4 etter Sandstra som har 6.53-65. Det bra dette av Lasse. Går mye bedre på skøyter enn det vi har sett tidligere. Han mye mer koordinert og går bedre på ytterskjær. Han gikk også en meget god 5000 meter her i verdenscupen før jul, Lasse. Da gikk han på 6.52 og var bare sekundene bak sin egen personlige rekord. Og nå har han skaffet seg enda lengre avstand til Roberto Siegel. 1.56,7, men må opp i rundetid nå. 32,7 og taper et halv sekund til Sandstra. Han masa litt i inngangen der, Lasse. Det viktig å sitte nede og la tyngdeoverføringen gjøre mesteparten av jobben så tidlig i løpet. For det fra 3000 og inn at mesteparten av dette her løpet blir avgjort. Vi husker under verdenscupløpet, da hadde han en liten down midtveis, men kom veldig sterkt tilbake. Skal vi se om han klarer å kjøre helt jevnt nå. 2.29,4. 32,7 igjen, og han ligger 2,4 etter Sandstra. Ja, bra dette her, Lasse. Gikk også en god yttresving der. Sitter bedre nede. Nå så vi at Roberto Siegel hadde 32,8, så han går seg nedover i rundetider. Og har altså et helt annet løpsopplegg da enn Lasse har. Så får vi se hvem som var mest fornuftig her, og hvem som var mest rutinert. Det nå 30-35 meter mellom de to. 3-0-2-2. 32-8 taper fortsatt noen små tiendeler, for Sandstra har 32-5 og 32-6 før han går over 33 fra 3000 meter passeringen. Ja, vi ser at Lasse ikke vinner noe mer til Roberto nå på de to siste rundene. Han hadde også 32-8 Roberto Siegel nå. Og Lasse kjører altså jevnt og fint. Og det altså tiden til Sandstra som gjelder på 6.53. Lasse får nå 3.35,3 og måtte opp i rundetid. 33, tatt et halv sekund og ligger 3,2 etter Sandstra. Og Siegel kjører 32,7. Nå det viktig at Lasse kjører seg under 33 igjen nå. Han må sette seg ned og ikke begynne å mase. Han må holde rytmen og holder rytmen oppe slik at han ikke blir fallende for mye i midten. Ja, han kanskje inne i den fasen hvor han har en tendens til å få litt problemer i løpet. Siegel nærmere 4.08,4. 33,1 på den runden her. Der hadde Sandstra 33 blank, og han ligger 3,3 etter. Og Siegel har 32,8 og nærmer seg bakfra. Det må nå Lasse være oppmerksom på. Ja, nå må han trå til i den yttersvingen der. For det klart, nå begynner også Roberto Siegel å se at det begynner å nærme seg, og det en veldig deilig følelse. Lasse merker kjøret ganske bra nå. Ja, vi kan se på ansiktsuttrykket at det tøffe tak her ute. 4.41,8.
33-3 på Setre som kneip etter tiendel og ligger 3,3 etter Sandstrand. Ja, Roberto kommer stadig nærmere. Hadde også denne gang en bedre rundetid enn Lasse Setre. Og Lasse, han har nå litt trøbbel med å holde hofta nede og stabil. Han vipper litt opp nå, og det gjør utslag på rundetida som regel. Og Roberto Siegel er nå bare 15-20 meter bak. 15 blank på Lasse, men han holder bra jevne rundetider, men ikke raske nok i forhold til Siegel, ser vi. Nei, han tatt et halvsekund til Siegel der, men han kneip 2/10 i forhold til Sandstra, som nå går opp i 33-6 og 34-2. Ja, men han ser ut som Lasse klarer å slåss med seg selv og holde seg der oppe. Ja, det kan nok bli tøft i forhold til Sandstra, og også i forhold til Siegel, for Siegel siger innpå. Lasse ser sliten ut, men han holder bra tempo likevel. Han går ned under tiden. 5.48 blank. 33 blank, og hadde en tiendel bedre enn Siegel nå. Han ligger altså bare 2,5 etter Sandstra, som har 34-2 og 34 blank på siste runden. Ja, svarer bra på Siegel der, Geir. Ja, var bra dette her av Lasse, å klare å bite seg fast der, for dette koster veldig for Lasse. Ja, nå ser vi det samme gjentar seg. Han har ting på lager når det nærmer seg slutten. Dette var slik han gikk også i verdenscupen her sist, like før jul. 6.21.2, og nå er han bedre i rundetid enn Siegel igjen. Ja, men han ligger likevel 1,5 etter Sandstra, som har 34 blank på siste runden. Ja, det kan vel bli i tøffeste laget. Han ser veldig sliten ut, Lasse, nå, men han gir alt hva han har. Han svarte på Roberto Siegel, holder i hvert fall han bak seg, og da i hvert fall en mann slått. Men han må vel se seg slått av Falco Sandstra, som altså har 6.53-65. Det var tre tideler der, Lasse. Ja, det synes jeg var bra gjennomført å se. 32-7 på siste runden. Du verden hvor flink han er blitt til å kjempe med seg selv, Lasse Setre. Det så en periode så stygt ut at nå var han i ferd med å få store problemer, men så kommer han altså veldig tilbake og svarte på Roberto Siegels angrep. Ja, det var sterkt gjennomført løpet av Lasse, og han gikk ut og tok initiativet fra start og satsa virkelig, og jeg synes han fikk bra gjennomført, eller at det var et bra gjennomført løp, og at han fikk bra betalt for den jobben. Neste nordmann som skal ut er Brikt Rykkje, som satte personlig rekord på 500 meter. Parkkamerat Ove Tånatt. I sammendraget så er det Sandstra som leder med 79-3-35 mot Siegel på annen 79-7-2-9, og Setre har gått inn på en forløp i sjetteplass. Ja, hvis ikke dette skulle holde til en plass blant de seks beste for Lasse Setre, så må han altså inn blant de 12 beste etter tre distanser, og da må han gjøre en god 1500 meter i morgen. Brikt Rykkje debuterte i verdenscupen på Hamar midt i desember. Da satte han personlig rekord på denne distansen med 6.58,04. Og åpner nå på 20 blank. 2/10 etter Setre. Han har hatt, som vi sa i forbindelse med 500 meteren, fin framgang denne sesongen, denne unge løperen, som altså trener bare en gang daglig her. Det betyr at han har mye å gå på. Ja, han er veldig fersk, men han har jo trent i mange år, men det er klart at på sikt så kan dette være en løper vi kan høre mye fra, og vi skal også kunne oppleve at denne løperen kan gå fort. Han åpner på 52-6, har 32-7 runde, og ligger altså 1,1 etter Lasse Setre, som kom inn på 6.53-93. Ja, han har vel ikke noe valg i det hele tatt, Brikt, her nå. Han må satse med alt det han har, og prøve å være fornuftig opp i det hele, men gå for å slå både Setre og Sandstra. Han gikk jo veldig jevnt på bølgkøppen på Hamar, både på 5 og 10 000 meter. Det er en veldig bra start dette her av Brikt Rykkje. Ja da, 1.25-1. 32-5, Lasse hadde 32-4 der, så han ligger bare 1,1 sekund etter.
Og han skal slå Ove Tånat i sammendrag med 4,1 sekund hvis han skal gå forbi etter to løp, og det kan jo være et poeng. Ja, Tånat har en personrekord som 3 sekunder raskere enn Brikt Rykke. Og begge har satt personrekord i år på 5000 meter. Og det Brikt som har kommandoen i dette paret i ytre, 10 meter foran, 1.58.1. Mått opp i 33 blank og tappte 3 tiendeler til Lasse der og ligger 1,4 etter. Han klarer ikke å gå jevnt Brikt der. Varierer litt for mye og han litt for sen med skyva sine på langsynet. Skal bli spennende å se hva han får når han kommer opp nå. Om dette var en tendens som bare fortsetter eller han klarer å stabilisere seg litt i underkant av 33 blank igjen. Ja, 2.31.1. Det ble 33 blank og taper altså 3 tiendeler og ligger 1,7 etter Lasse. Han må i hvert fall ikke opp her, Geir. Han må holde seg her, så han kommer litt mer asjur med Lasse Sætre og Falko Sandstra. Ja, jeg redd skal han gå 10.000, så må han bitte seg litt under 33 her såpass tidlig i løpet. Har fortsatt 10-15 meter til tyskeren, og nå går han under 3.0.3.8. 32.7 og kneipe tiendel der ligger altså 1,6 etter Lasse Sætre. Og han har jo da Roberto Siegel med 6.56 og Christian Eminger med 6.59 som han skal slåss mot. Han får mer betalt når han litt mer aggressiv, og han litt mer på hugget også i svingene ser det ut til nå. Men han ligger litt for langt bakpå. Ja, avstanden til Tånat litt større. 3.36.3, og dette en bra runde. 32.5 og tar 6 tiendeler i forhold til Lasse der og ligger bare sekund etter. Du, verden, nå gjør han virkelig et forsøk her på å slå lagkameraten Lasse Sætre og også Falko Sandstra og gå opp i ledelsen av denne 5000 meteren. Det det han helt klart forsøker seg på nå. Og kan ikke se noe svakhetstegn hos Brikt Rykke ennå. 4.09.2 og fortsatt under 33. 32.9 har kneipt noen små tiendeler igjen og ligger 8 tiendeler etter Lasse. Og det nå Brikt Rykke må virkelig jobbe. De 5 siste rundene nå, der må du bare bite tenna sammen og fortsette der du er. For den farten du har nå, så ser det veldig lovende ut. Ja, og Tånat gjorde et forsøk på å nærme seg med inntrykk av at Rykke svarer kontant på dette. 4.42 blank. Dette bra. 32.8 og tar innpå og ligger bare 2 tiendeler etter. Og nå har Lasse 33.2, 33 blank og 33.2 før den sterke siste runden på 32.7. Jeg imponert over Brikt Rykke. Han ser ut til bare å innfri og innfri. Det har han gjort i hvert eneste løp han har gått denne sesongen. Han i ferd med å gjøre en meget bra 5000 meter her. Nå passerer han på 5.15 blank. 33 blank, samme passering som Lasse Sætre, og han ligger altså likevel 3,1 etter Sandstra, men han tappte jo veldig på de siste tre rundene. Dette lovende for norsk skøytesport, Geir. Ja da, dette bra. Det en stor framgang dette her, og det veldig imponerende, som du sier, Ove, av Brikt Rykke, som har hevet seg med en gang han kom med på World Cup-laget, og gikk også veldig godt i NM, og går veget sterkt her. Litt til nå, Brikt, så du i teten på denne 5000 meteren. Slå Falko Sandstra. 5.48.3. Måtte noe opp nå? Ja, det likte vi ikke med 33.4 der, for da tappte han 4 tiendeler og ligger etter de 4 tiendeler etter Lasse Sætre. Ja, veldig stiv i utgangen der, Brikt Rykke nå. Så han beit tennene sammen. Det klart at det koster. Det ser vi på Ove Tånat, som ikke klarer å løfte hodet og se framover lenger. Men Brikt, han kjemper nå i sin ytre. Det nå det gjelder. Det kan fortsatt være en mulighet for Brikt Rykke. Men det ser litt tregere ut nå. 6.22 blank. 33.6, og da taper han igjen til Lasse, som ligger 8 tiendeler etter.
Og det skal bli vanskelig å ta, det klarer han ikke, for han veldig stiv i utgangen, Brytrykje. Men det veldig potensiale dette her å bygge på videre. Han har altså en personrekord satt i år på 6.58. Forholdene ikke ideelle her. Han setter en ny personrekord. Det bare en av de andre løperne som har klart å gjøre det. Dette en lovende norsk ungdom som vi kommer til å få mye glede av. Flott løp, 6.55.90. Det holdt ikke, hverken mot Sandstra eller mot Setre, men du verden, inn på tredjeplass så langt, og inn på sjuendeplass i sammendraget etter to distanser. Tom Erik Oxholm var dat. Oud schaatser, tegenwoordig assistent van Svein Havard Sletten, Noorse coach. Dit had hij vorig jaar niet durven dromen. Prikt Rutje. Uit Haarlem. Ja, zo staat het ook wel haast vast nu. Dat, zeker als we weten wie hier nog op het ijs komen, na de Weil. Nu staan Radke en Schön klaar. En Radke kan het natuurlijk ook op de 5 kilometer. Dan staat wel zo'n beetje vast dat Eminger er dit keer niet in zal slagen. Zich bij de beste te scharen die ook zondag nog aan het toernooi deelnemen. Die valt er dus af. Ready. Jaromír Radke in het rood-wit. De Pool die voor de 9e keer het Europees kampioenschap rijdt. 94 zijn beste uitslag reed. Toen werd hij 8e. Zijn tegenstander Jonas Schön. We zeggen het altijd van Radke, zo herinneren we ons hem ook, dat hij zo'n goede steer is. Maar het is toch al lang geleden, Herbert, dat we een echt goede 5 kilometer van Radke gezien hebben. Het zijn maar 2 oogstjaren geweest, hè? Ja, als je nagaat dat die man toch ooit 6.40.79 reed, dan vraag je je af wat er de laatste jaren met hem gebeurd is. Trainen doet hij als geen ander, maar het zit er gewoon niet meer in. Hij is nog maar 27, dus qua leeftijd zou het moeten kunnen. In 94 was zijn jaar. Toen werd hij bij het Europees kampioenschap tweede op de 5 kilometer. Derde op de 10 kilometer en uiteindelijk 8e in het eindklassement. En toen hield iedereen rekening met Radke. Tijdens de Olympische dagen van Hamar. Maar net stelde hij toch wat teleur met de 7e plaats op de 5 kilometer. De 5e plaats op de 10 kilometer. En na 10 is het niet meer beter geworden. Schön kan ook wel een 5000 meter rijden. 6.48.05 reed hij ooit. Dit jaar kwam hij tot 7.02.55 hier in Heerenveen gereden. Is inmiddels afgestudeerd. Combineerde jarenlang het schaatsen met zijn studie scheikunde. Maar hij is bezig met de Olympische Spelen in Nagano. Daar wil hij pieken. Ze zijn langzamer dan Brikt Rutje in de vorige rit. Rutje noteerde bij de passage 1800 meter 2.31.10. Radke 2.32.59. Ronde 33.1. Rutje zagen we in deze fase van zijn 5 kilometer versnellen en kwam toen door met 4 rondes in de 32. Schön maakt even een karambol met de blokjes. Maar blijft zelf in ieder geval overeind. Radke leidt. Langzamer dan Rutje in ieder geval.
Bakker was ook, net als Sigel, zo'n rijder, of is misschien wel zo'n rijder, die het liefst achter iemand aanrijdt en dan in de finale terugkomt. Schön nu een fractie sneller dan Bakker. Of drie langzamer dan Rutje. De vorige rit die kwam uit op 6,55,90. Da angrepet mot nordmennenes tider i gang her, og det Jarmer Rathke i indre og Jonas Schön i ytre som kjemper seg imellom og med tidene til nordmenn. Tire 12-3 på begge. 33-1 på begge to. Det ligger veldig likt, og det ligger 3,1 sekund etter Brikt Rysje som på tredjeplass med 6,55,90. Rathke har jo en så sterk personlig rekord som 6,40. Det da noen sesonger siden han gjorde det. Jeg husker at han hadde en meget sterk 5000 meter her for et par sesonger siden. Han har ikke vært av samme kaliber etter det. Og nå det svensken som litt foran. 4.45-2, men de presser hverandre veldig nå. Og ned i 32.9 i rundetida og ligger 3,2 etter Rysje. Rathke har trøbbel med å komme noe særlig på ytterskjær, blir liggende imellom og sparke. Og blir også noe rett i knæa i svingen. Og bikker av med overkroppen innover, og da skyter han ikke så veldig fart. Ja, og det ikke lett å kvitte seg med Jonas Schön. Det en skikkelig terrier som helt på høyde med Rathke. 5.18.2. 33.1 på Jonas og 3,2 etter Brikt. Ja, da skal de vel ha problemer med å klare det. Ja, selv om han Brikt Rysje gikk opp i 33.4 og 33.6 på de to neste rundene, så bør det holde. Og Jonas kommer på Rathke i indre. Det en skikkelig fight disse to imellom. Virker som kanskje Jonas klarer å rive seg fra en meter eller to. 5.51.5. 33-2, de ligger halvannen sekund før Emminger som har 6.59. Det blir jo veldig mye lette og raske spark for Jonas Schön. Han har trøbbel med å gå rundetider under 33 blank, for det blir ikke nok trøkk i det. Men vi kan vel allerede nå slå fast at disse to klarer ikke å rokke ved nordmennes plasseringer så langt på andre og tredje plass. Så dette her holder ikke, gutter. 6.24.8. 33.4, og det var bare to tiendeler bedre enn Rysje, så det ligger 2,8 etter. Og er Rathke stiv. Og Jonas Schön ser muligheten til å sikre seg en parseier her. Rathke har ikke noe å stille opp med i sin ytre. Jonas vinner parret, men klarer ikke å gjøre noe med Lasse Sætre og Brikt Rysje, og heller ikke da Falko Sandstra. 6.58.37 inn på sjette, og Rathke inn på sjuende med 6.59.16. Dick tilfreden med. Schön op dit moment dus op de zesde plaats, maar ook dat zal naar alle waarschijnlijkheid niet zo blijven. Want op dit moment zijn dit de beste zes na 12 ritten. 1 nog steeds Falko Sandstra. Dan op een ietsiepietsie achterstand Lasse Sætre. Brikt Rutje op de mooie derde plaats. Dan Roberto Sigel, Oer Tonaat en Jonas Schön. Dat zijn de beste zes tot zover. Marnix ten Kortenaar is dus afgezakt nu naar de tiende plaats. Kuens stelt teleur. Datzelfde geldt voor Breuer. Die staan beneden hun stand. Het klassement, Herbert. Klassement na twee afstanden voorlopig Zandstra aan de leiding. Met de 1500 meter voor de boeg. 1 seconde en 1900ste voorsprong op Sigel. Schepel, Karta, Tonaat, Breuer. En kort daarna zien we terug op de negende plaats. Schön is tiende. Kwens stelt teleur op de 13e plaats in de tussenstand. En op de 16e plaats de Finn Vesa Roosendaal.
Det Frank Dietrich som gjør seg klar I yttre bane. Han skal møte Bart Feldkamp I det 13. Paret. Og det altså stadig Falco Sandstra som I tet med 6.53-65 fører Lasse Sætre og Brikt Rykkje. Ja, så får vi se da, Geir, hvordan det står til med disse bena til Bart Feldkamp, som altså gikk 20 mil på skøyter sist lørdag. Det blir jo en sprintdistanse dette her, Karl Bald. Ja, det gjør jo det. Skal jo bare gå nå litt I underkant av 7 minutter, og helst I underkant av 6.53-65 for å slå Falco Sandstra. Og så må vi vel regne med at han får følge her av Frank Dietrich. Disse to har jo gått mange jevne løp, og stort sett så må vi vel si at det bare Feldkamp som har kommet heldigst ut av det I møtene de to imellom. Ja, Bart jo en jevnt over bedre løper enn Frank Dietrich, men Dietrich veldig fælt å henge på. Vi får se litt på Bart her etter hvert. Han klagde fælt på baksiden av låra sine, og se om han da klarer å treffe med skyvet, for det rimelig uttrøttet muskulatur han startet med her, og det kort tid å hente seg inn igjen, og da det litt lett å bli litt for sen I skyva. 52-6 på 600 meter, og 32-7 I åpningsrunden, og da har han alt gitt fra seg 1,1 sekund til Lasse Sætre. Ja, tar det rolig I starten her, Bart Feldkamp. Det jo mange som har fått veldig store problemer på slutten. Og han vil nok prøve å gå fornuftig ut her. Ja, det altså vinneren av 5000 meter I verdens eller I Europamesterskapet I fjor som går her nå. Det var Bart Feldkamp som vant på 6.50. Nå passerer han på et 25.7. 33.1 på Feldkamp, og så Dietrich hadde to tiendedeler bedre, men det ligger 1,7 etter Lasse Sætre. Ja, og så på Bart I svingen her, han har ikke den husken som han har på sitt beste, og han blir også litt statisk nedover vekslingssida der. Så det nok tydelig at han merker det løpet han var igjennom I forrige helg, og at han har litt trøbbel med koordinasjon. Ja, nå det Dietrich som har et par meter på Feldkamp, et 58-4. 32-8 på Dietrich, han ligger 1,7 etter Lasse Sætre, han ligger der 3 tiendeler etter Brikt Rykkje som på tredjeplass med 6.55,90. Ja, nå må vel Dietrich og Feldkamp begynne å kjøre, de kan I hvert fall ikke gi fra seg mer I forhold til Sandstra, Sætre og Rykkje. Det tydelig at Frank Dietrich tar kommandoen her nå og leder på Feldkamp I ytre. 2.31 blank og 32.6 på Dietrich. Det var en sterk runde. Da ligger han 1,6 etter Lasse og likt med Brikt Rykkje. Ikke bra yttresving Frank Dietrich der også og får en fin rygg oppover den vekslingssida. Kom godt inn I innersvingen også. Skal vi se om Bart Feldkamp har noe på lager nå hvis han ikke skal tape for mye terreng, så må han ta seg sammen litt her. Det begynner å bli noen meter. 3.03.6. Og 32.5. Han kniper litt nå både til Rykkje og Sætre og ligger 1,4 etter Lasse. Han kjører bra, Frank Dietrich nå, og han har jo for vane når han I sånn brukbar form til å avslutte distansene bra. Han går en bra ytre. Skal vi se om Bart Feldkamp har noe å komme tilbake med. Synes ikke Dietrich får noe særlig mer av Feldkamp nå, som nesten nærmere. 3.36.2. Og 32.6. Han tar inn på Lasse Sætre nå. Ligger bare 9 tiendeler etter. Ja, det var en lei tendens dette her. Vi husker jo at Lasse hadde noen problemer. Han sleit herfra og inn. Fikk en veldig god rygg der, Frank Dietrich. Jeg synes Frank Dietrich har litt trøbbel på langsidene til å komme ordentlig opp på skøyta, som vi sier, og bruke kroppstyngden og få et naturlig fall. Og det lett å gå seg stiv på den måten Frank Dietrich går. Ja, 4.09.1. Han måtte opp I 32.9. Han kneip likevel 2 tiendeler på Lasse og ligger altså 7 tiendeler etter. Og hvilke rundetider hadde Lasse nå? Nå kjører Lasse 33-3, 33-2, 33 blank, 33-2 igjen, og så har han siste runde på 32-7. Jevnt I overkant av
33, og vi ser at Teltkamp har problemer med å henge med Frank Dietrich på denne 5000 meteren. Skal vi se om tendensen til stivhet kommer hos Dietrich. Ja, 4.42 blank. 33 blank, han kniper 3 tiendeler og ligger altså bare 2 tiendeler etter Lasse Sætre nå, men diktene brikter ikke. Han ble høy i utgangen der, Frank Dietrich også, men han flytter beina såpass fort at det stopper ikke helt opp for han. Nei, men han tar ikke mye på Lasse Sætre også. Han merker nok kjøret også Frank Dietrich. Vi kan se det på uttrykket hans. Og Barfeltkamp må vi vel nesten kunne avskrive, selv om han er, ja, han er en 30 meter bak. 5.14.9. Og med den 32.8-runde så er han for første gang fører begge to. Han er ett tiendeler fører både Lasse og Rikke som var likt der. Ja, men vi ser at han har litt problemer, Geir. Han begynner å bli litt sånn kantete, som vi sier. Ja, den har vært en stund også. Han merker klart kjøret, men det at han flytter beina hele tiden og la beina jobbe for seg, det gjør at han ikke parkerer helt og blir dønn stiv. Og da holder han rundetidene rundt 33 her, og det en flink del. Han fæl til å kjempe, Frank Dietrich. 5.47.5, og bra rundetid igjen. 32.6 tar 4 tiendeler og ligger et halvt sekund før Lasse nå, som har 33.2 på den neste og 32.7 på siste. Ja, og dermed så er han vel foran Sandstra også. Ja, Bart treffer ikke med skyva sine bak her, og han får bare ikke fart. Nei, ser ut som Bart har gitt opp dette her. Han kjenner nok de 20 mila på kanalen her i Nederland fra sist helg. Jeg skjønner han i hvert fall veldig godt. Frank Dietrich, det skal ringe 6.19.8, og du verden! Ja, 32.3, og dermed så ligger han så likt med Sandstra i det det ringte. Sandstra hadde jo siste runde på over 34. Dette klarer Dietrich! Ja, går veldig bra siste runde dette her av Frank Dietrich, som går veldig godt inn mot den yttersvingen. Han hadde altså 6.48 i verdenscupen her før jul. Han klarer ikke det nå, men han klarer å komme seg inn foran Falco Sandstra. Det klarer han meget bra også. 6.51, 44 og 31.6 på siste runden. Jeg lurer på om du klarte å ta ut alt denne gangen, jeg, Frank Dietrich. 7.01, 45 på Barfeltkamp, som da er inne på 11. plassen, og vi ser Dietrich er fjerde mann i sammendraget etter to distanser. Da var det Vadim Sajutin og Kjell Storeli. Ja, Gisle, du kan vel ta en liten oppsummering nå da, for ja, nå har vi store forventninger her. Frank Dietrich, 6.51.44, det det første målet til Kjell Storeli, som skal slå parkammeraten her med 4 sekunder i sammendraget. 13 sekunder i sammendraget. Ja. Vadim Sajutin gikk en meget sterk 500 meter i dag. Kjell har travelt. Kjell har jo kommet tilbake denne sesongen og gått meget bra. Har var på pallen allerede ved sesongstarten i Berlin og fulgte opp her i Herrenfeen. Og gikk også solide løp på Hamar. Og russerne, de har også hatt fremgang i år under ledelse av Oleg Potsjev, verdensmesteren allround fra 1984. Og Sajutin har en liten ledelse. Kjell justerer dette. 19.7. Helt likt. Det er en tiendel bedre enn Lasse Sætre. Vinnertiden i fjor var altså 6.50. Den blir nok bedre enn det. Vi må nok langt ned på 40-tallet for å finne vinneren her. Det er vanskelig å anslå det, men det bør vel være under 6.5 før, Geir? Ja, jeg synes det. Og det er jo et høytrykk ute som har vært ganske sterkt, og det påvirker litt av forholdet. Og så er det mye folk. Det er en meget bra åpning dette her av Kjell Storeli. Ja, 51.6 og 31.9, det er et tiendel etter Lasse Sætre.
Slik har vi vel ikke sett Kjell Storli åpne noen gang denne sesongen. Nå har han sett at alle løperne har hatt litt problemer, men kanskje han registrerte at Frank Dietrich hadde en kolossal avslutningsrunde. Det ofte sånn at hvis du ikke treffer helt, så kan du tyne ut mye på slutten, men treffer, det gjør Kjell her. Ja da, 1.23.7 og 32.1 han åpner her nå, men ikke to sekunder før Frank Dietrich. Han går bedre svinger nå enn det vi har sett av Kjell tidligere i år. Han får mer tyngde i hvert enkelt fraspark. Og det må han, skal han få skyte fart ut på langsiden og få den billigst mulig, for det han avhengig av her, hvor det blir knalltøft fra 3001. Og han gir ikke Sajotin så veldig mye hjelp her heller nå, i den kampen han må føre mot våre løpere. Kjell kommer igjen, dette er bra, 1.55.8. 32.1 igjen, han ligger 2.6 før Dietrich. Ja, fresk sats av dette her av Kjell. Ennå kunne han komme enda litt lenger ut på høyre siden sin, Kjell Storli, for å få enda større fall. Våre løpere ser altså ut til snart å komme sånn skikkelig farezon med tanke på det å være blant de seks. Det blir vel vanskelig, men Kjell må vi ha inne blant de seks. 2.27.8, og det går så jevnt, så jevnt. 32 blank, han ligger 3.2 før Frank Dietrich nå, og han ligger nesten likt med Sandstra, som åpnet veldig sterkt, men så fikk det tungt på det fra 3000 og inn. Men han kjører jo jevne 32 blankrunder her, Kjell, og det er veldig sterkt. Jeg tror vi skal forandre litt på skjema her nå, for nå tror jeg Kjell er i ferd med å gå seg langt ned på 40-tallet. Og det kan det vel i hvert fall føre til noe på pallen. Om det blir øverst, eller hvilken av plassene det blir, skal være usagt, men 2.59.9. 32.1, og hvis du da ber om et skjema over, så skal du få det. Han ligger 9 tiendeler etter 6.43 skjema, men da må han kjøre 32 blank inn til mål. Ja, det tror jeg kan vel kanskje bli tøffeste laget, men det er nok der vinnertiden på 5000 meter ligger i dag, et sted mellom 43-45. Ja, bra dette av Kjell, ingen svakhetstegn, 3.32 blank. 32.1, og ligger da et sekund etter det her skjemaet mitt, 6.43. Han treffer inn og utganger av svinga, veldig bra nå, Kjell. Han gir både Itz Postma og Rinti Ritsma litt å tenke på nå, de kommer i de neste parene. I neste er det Postma Feigenwinter, og så er det Krasjeninin og Ritsma som avslutter denne 5000 meteren. Og nå er han svingen foran Vadim Sajotin. Kjell gjør et meget sterkt løp her nå. 4.04.4. 32.4, litt opp der, altså 1.4 etter 6.43 skjema. Og så skal man passe på Sajotin i forhold til Lasse Setre. Og han ligger 2.3 etter etter Rysje og over 3 sekunder etter Lasse. Det er bra, det er bra. Håper at Sajotin blir der, for det forteller at norsk skøytesport er i særdeles god framgang. Det må vi kunne fastslå etter det disse gutta nå viser på 5000 meter. 4.36.8. Og 32.5, han ligger 1.8 etter 6.43 skjema. Griner litt på nesa Kjell Storli nå. Det er klart at dette koster. Han satte altså ut i et meget hardt tempo. Ja, og da er det viktig for Kjell å ikke begynne å mase. Han må klare å sitte nede. Han hever seg litt opp med hofta. Her må du stå imot i trøkket i svinga. Det er knalltøft nå på slutten. Dette her er et meget sterkt løp så langt. Baserer nå på 5.09.5. 32.7, det er 2.5 etter 6.43. Og 2 før 6.49, så dette kan bli der 6.46-6.47. Ja, det er bra av Kjell Storli. Og vi ser Sajotin har vanskeligheter der bak med 34.5 på denne runden. Med 5 sekunder etter både Lasse og Brikt. Og Kjell sliter videre. Nå er det ikke så mange runder igjen for deg, Kjell, når du kommer opp. To runder igjen. Ja. Er det en som kan slite, så er det jammen Kjell, og det gjør den her. Det er godt dette her, holder rundetiden sin nede. 5.42.2. 1.8 før 6.49 skjema. Ja, det blir en bra tid. Jeg tror det ikke er mange som skal klare nå å komme under det. Det er ikke så mange igjen heller.
Men vi snakker vel da om Postma og Ritsma. Da det et moro om Kjell hadde kunnet by Rinke Ritsma skikkelig fight på denne 5000 meteren. Det et solid løp det han gjør. Og passerer når det ringer på 6.14.9. 32.6, han presser rundetiden ned igjen og ligger 1.6 føre 6.49 skjema. Sterkt gjennomført dette her av Kjell, da vi tenker på at han ikke konkurrerte hele fjorårssesongen. Har virkelig trent seg godt opp igjen. Dette meget sterkt dette her av Kjell. Ja, og vi ser at Sajotin tom. Han har ikke noe mer. Men Kjell Storli, han stormer inn til ledelse så langt på denne 5000 meteren. En meget sterk prestasjon. 6.47.21. Og 32.3 på Kjell Storli, som tilbake internasjonalt. Virkelig så det smeller. Jeg tror at de færreste hadde forventet at Kjell så fort skulle være tilbake som en av skøytesportens desidert beste langdistansløpere. Dette nesten fantastisk det han har klart etter å ha vært borte en hel sesong. Ja, dette bra, Kjell. Nå tror jeg Itz Postma skal få noe å prøve seg på. Han har litt å forsvare her nå. Han gikk jo en fantastisk 500 meter. Og han har en egen evne til å tyne noe ekstra ut på 5000 i mesterskap. Han gikk altså under 37 blank. Og han har en større ledelse på Rinke Ritsma foran denne 5000 meteren enn det han hadde for et år siden under EM. Jeg tror dette kan bli en tøff fight for Ritsma denne gangen. Kanskje det Itz Postma som skal nekte Ritsma å ta 4-1 på rad. Vi skal sammenligne med Kjell. I hvert fall fra starten, det ikke noe grunn til noe annet. Feigenwinter har ikke samme hurtighet i kroppen, så han blir etter med en gang. 19.1 på Postma. Et halvsekund bedre enn åpningen til Storelik. Det viktig for Itz Postma ikke bli stående for lenge på hvert enkelt skjær, som han har en tendens til, og bli litt statisk, og da det lett å bli stiv, og her hvor det ikke alt for glatt i hvert fall, så det enda viktigere å la beina gå, for det blir så veldig mye på slutten når først begynner å svi. Ja, han klinker til fra starten han også. 31.4 på den runden, passert på 50.5 og altså 1.1 føre Storelli etter 600 meter. Postma har ikke vært under 6.50 i år. Han har en personlig rekord på 6.44. Men det han legger an til her nå, det jo helt klart å gå alt hva remmer og tøy holder for å holde Rinke Ritsma bak seg, slik at han har noe mer å gå på når vi kommer til 10.000 meter enn det han hadde i fjor. 1.22.5. 32 blank, han ligger fortsatt på bedre rundetider enn Storelli og ligger 1.2 føre. Han gikk treffer innganger og utganger bra Itz Postma her nå. Han litt trøbbel på akkurat den yttersvingen, inngang til den yttersvingen. Men nå må han virkelig, han må få beina til å gå nå, slik at han ikke blir stiv. Ja, så må du holde et øye med Feigenwinter også, Gisle, fordi han har jo tross alt gått 6.52 i år. 1.59.9 på Feigenwinter og 32.80 i rundetid. Ja, han åpner svakere enn både Lasse Sæther og Brikt Rykje, så han ligger 1.8 etter Brikt Rykje, som nå ligger på femteplass, da, men vi blir dyttet ned av i hvert fall Postma og Ritsma, som må vel her bare håpe på at Lasse kan beholde sjetteplassen da. Ja, vi får håpe på det. Nå kommer Postma igjen. 2.27.2. Og 32.4. Han taper litt Kjell nå. Ligger bare 6 tiendeler føre. Ja, skal vi se hvor lenge Itz Postma i stand til å gå jevne rundetider rundt 32.5.
Jeg synes han står litt for lenge på hvert enkelt skjær, spesielt I svingen her. Godt har akselerert litt, litt raskere. Feigenmynter han en 50 meter, 60 meter etter. 2.59,9 og måtte oppover nå. 32.7, samme passering som Kjell Storli som fortsatt kjører 32.1, 32.4, 32.5. Ja, betyr det Geir at han I ferd med å si farvel til de rundetidene Kjell kjørte her? Ja, jeg tror ikke Itz Postman klarer å straffe Kjell. Det var et godt løp Kjellik, det gjør også Itz her, men han har litt trøbbel med rytmen, kommer ikke godt nok over, spesielt på høyre siden. Og jeg synes også at han har skått litt for lenge på hvert enkelt skjær. Ja, 3.32,4. 32.6 og ligger 4/10 etter Kjell Storli. Ja, Feigenmynter har nesten like stor fart nå. 3.38,4 har han. Han ligger 2.1 etter Brik Drisje. Ja. Men hvis vi ser hva Itz har klart tidligere I sesongen, så det jo et meget sterkt løp dette her. Ja, vi så på den første 5000 meteren, da sprakk han nesten totalt denne sesongen. Så har han jo kommet etter hvert da, som han pleier å gjøre. 4.05,2. 32.8, taper 4/10 og ligger 8/10 etter Kjell Storli. Og Feigenmynter holder stand. Det en steier som går godt under 33 som vi ser. Det ligger 2 sekunder etter Brik Drisje. Så det Postman, hvor mange runder har han igjen? Har det 4 når han kommer fram. Ja. Han holder fortsatt rytmen som han har hatt hele veien. Ja da, 4.37,9, det går jevnt og det går fint dette for Postma. 32.7, tappte 2/10 og ligger 1.1 etter Kjell Storli nå. Det veldig sterkt dette her av Itz, han har jo 11.4 sekunder til Sandstra til gode. Og til Ritzma, mener du? Til Ritzma, ja. Det bra å korrigere meg. Det så mange av disse nederlenderne, vet du. Ja, det det. De står I kø. Alt for mange. Og kanskje den aller beste av dem han som vi ser fra siden her, og som passerer på 5.10,7, jevnt fortsatt. 32.8, 1.2 etter Kjell Storli. Han går et meget bra løp I Postma nå. Feigenmynter over 33 og klarer vel ikke å slåss med Båre. Klarer ikke å ta inn noen forløpig, men nå avslutter jo Brik Drisje med runder opp mot 34, så det kan hende at hvis han holder 33 I en Feigenmynter at han kan slåss med Brik Drisje. 5.43,6 på Postma, som måtte litt opp nå. Tapper 2/10 igjen og ligger 1.4 etter Kjell Storli. Men slik han går nå, Geir, så kan det vel umulig bli det helt store tapet I forhold til Rinti Ritzma, for nå må han ned på 40 for å utligne denne forskjellen som var etter 500 meter. Ja, må det, og han klarer å sitte nede og presse seg inn her I Itz Postma. Jeg overrasket over at han klarer å gå så godt fortsatt. 6.16,2 og 32.6, han kjører ned rundetiden, men det gjorde Kjell jo her på slutten, han ligger 1.3 etter. Ja, han klarer vel ikke Kjell da, for Kjell avsluttet bra. Men, det gjør Itz Postma her nå også. Han gjør det, han går en flott 5000 meter, han gikk en flott 500 meter, og Kjell har 6.47,21, 46, 47 og 96 og 31.7 på siste runden. Dette her smakte det nesten en europamester av. Ja, det var en sterk prestasjon, og her skal virkelig Ritzma få noe å slåss med, ja. Men han sliten. Han tok ut det han hadde. Og når vi vet at denne gutten har 1500 meter på lager I morgen, så kan dette gå veien for Itz Postma. Ja, da har vi bare et par igjen da, som kan gjøre noe med Kjell og Postma. Det disse to, Ritzma og Krasjenini. Så
skal vi slå fast da, Gisle, at når siste par gjenstår, så Lasse Sætre femte mann og Rykke sjette mann. Ja. Og, og Storli første mann. Storli leder stadig med 6.47.21. Dette framgang fra I fjor. Ja, det veldig bra framgang også, og det veldig positivt at alle tre har gjort det så godt på denne 5000 meter. Ja, Krasjeninin altså mannen som dette kommer til å stå på, fordi vi regner vel nå med at Ritsma kommer til å gå så godt at han skyver Brikt Rykke ut fra denne sjetteplassen. Så det Krasjeninin da, som setter I gang her med 18.9. Det var jo litt av en pangåpning. Det den raskeste I dag, desidert. Det to tiendeler bedre enn Sandstra og tre tiendeler bedre enn Postma. Krasjeninin har jo satt personlig rekord I år på 6.51.56. Og det betyr at han har kapasitet til å slåss med Sætres 6.53.93 her altså. Ja, han en bra 5000 meter løper, denne 22-åringen som opprinnelig fra Kazakhstan. Han ble nummer 12 på 5000 meteren I EM I fjor. Men nå det Ritsma som ute og kjører skikkelig her. Ja, han har I hvert fall ikke tenkt å gi seg. Det var en knallåpning, og det vi har sett av Ritsma også, han har vist utrolig bra tendenser her, både på trening og det vi har sett av han tidligere på de lange distansene I år, så han har litt av hvert å fare med. Krasjeninin, han med. Han har ikke tenkt å gi seg med det første. Spørs bare hvor lenge han tør å henge på her da. 1.22.8. 32.3, og da ligger han litt etter Postma I åpningen her, men han ligger altså 9 tiendeler før Storli som I tett. Ja, jeg tror nok også Rinche Ritsma overrasket over Krasjeninin at han henger på I dette tempo her, for det veldig viktig nå for Ritsma at han ikke bruker for mye energi. Det klart det tungt å oppleve at Itz går såpass fort som han gjorde. Nederlendere stiller jo med tre forskjellige lag her. Postma har ett lag, og Sandstra har et annet, og Itz Postma stiller da på det opprinnelige landslaget. Og begge løpere går veldig bra her nå. Ja, 1.55 blank på Ritsma, det 8 tiendeler bedre enn Storli. Ja. De måtte altså noe oppover I rundetiden, og vi ser også at Krasjeninin byr Ritsma på kamp her. Jeg frykter litt for de siste rundene for Krasjeninin, men kanskje jeg tar styggelig feil av denne russeren. 2.27.7. Og 2.27.5 hadde vel Ritsma. Det tre tiendeler han har å gå på I forhold til Kjell Storlien nå, så han har ikke fått noe særlig gratis I starten her. Nei, og Ritsma han høyere enn det vi har sett han da han går veldig fort også. Han har ikke den knevinkelen. Synes ikke svingen heller sitter så godt ved utgangene som vi har sett en del ganger tidligere. Og klarer ikke å riste av seg Krasjeninin. Men rundetiden jo sterke da. Tre blank. Og der hadde Storli 59.9, så der ligger altså tiendelen etter nå. Men han sliter Ritsma for å holde dette tempo. Ja, vi har altså Kjell Storli på pallen på denne 5000 meteren. Det bare spørsmålet om det blir øverst. Om det blir sølv eller bronse. Han jo utrolig sterk, Ritsma. Men han treffer ikke 100% med frasparka her. 3.32.4. 32.5 på Ritsma. Der taper han nesten et halvsekund og ligger 4 tiende etter Storli. Ja, Ritsma har jo en personrekord på 6.39. Og her får han altså fight av en løper som har 6.51. Og jeg må si, jeg beundrer det motet som Krasjeninin har vist, men nå kan det vel tenkes at han får svar på sin åpning. 4.04.8 på Ritsma. Som kjører rundt igjen ned igjen I 32.3, han ligger 4 tiendeler etter Storli. Ja, spørsmålet nå om Krasjeninin har så mye å gå på I forhold til Sætre at han klarer å komme seg inn foran Sætre og dytte han ned på 7. plassen. Han har 2,5 sekunder å gå på I forhold til Lasse Sætre og Krasjeninin. Ja, jeg ikke så sikker på om det nok for russeren. Vi får se.
Og Ritsma passerer nå på 4.36,9 og sterk runde. Ja, der tar han 3 tiendeler på Storhjul. Ligger nå bare 1 tiendel etter igjen. Og 4.39,9 på Krasjeninien. Han har 33,9 på den runden. Han tappte 6 tiendeler og ligger bare 2 sekunder før setteren nå. Krasjeninien har fått det, men Ritsma han sliter. Han god til å kjempe mot seg selv, men Henk Gemser, den nederlandske landslagstreneren, treneren til Itz Postma, han nikket da han så 32-2, og det var sammenligningen med Itz Postma sammenlagt. Ja, det altså en kamp mot Kjell Storli for Ritsma, en kamp mot Setre for Krasjeninien. Det handler om å komme seg til 10.000 meteren. Krasjeninien tror jeg tomkjørt. 34-9 av dagen. Nå spørs det hva Ritsma har mot Storli. Ja, Ritsma ligger tiendelen før Storli nå, for han tok 2 tiendeler der, og Storli har nå 32-7 og 32-6. Ja, har du noe på lager og kjøre eller sette inn mot Kjell Storli. Krasjeninien har omtrent parkert der bak. Det betyr at vi har 2 mann blant de 6 beste, slik jeg tolker situasjonen akkurat nå. 5.42,1 og 32,7 Gisle. Samme rundetid som Storli, og han har den ene tiendelen. Og Krasjeninien over 35. Og passerer etter, på 5.49,9. Han etter både Lasse Sæther og Brik Trykje. Ja, han ferdig, men Ritsma han ikke ferdig. Men han jobber og jobber, men det ser ikke ut som han får så veldig betalt for det. Nei, han var altså likt med Kjell. Nå hadde Kjell 6.14,9 og 32,6. Ja, synes det begynner kanskje å bli litt tungt for Ritsma. 6.15,1. Og 32,9, han tappte 3 tiendeler der, og Kjell hadde 32,3 på siste runde. Og han var høy i utgangen der. Vi slår fast at vi har 2 nordmenn direkte til 10.000 meter i dette Europamesterskapet. Det. Og Brik Trykje ligger forløpig på 11. plass i sammendrag og kan gå inn som en av de 12. Ja, så spørs det da. Rinti Ritsma, klarer du Kjell? 6.47,21. 46, 47, 48,12. Tredje plass. Kjell Storli vinner 5.000 meteren i dette Europamesterskapet. Oi, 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 oi. Og Krasjeninien, du gjorde et skikkelig forsøk, men du klarte ikke å få Lasse Sætre ut av lista over de 6 beste på 5.000 meter. Dette var en skikkelig oppreisning for norsk skøytesport. Hyggelig framgang. Men Postma har altså slått Ritsma på 5.000 meter. Og leder etter første dag i Europamesterskapet med over 1,2 tidspoeng. Og det en helt annen situasjon enn de fleste hadde gjettet på forhånd. Det det. Det kanskje Europamesteren vi ser her. Det får vi svar på først på søndag. Vi ser det. Kjell Storli vinner 5.000 meter. 6.47,21 foran Postma, Ritsma. Og så ser vi at Lasse Sætre inne blant de 6 og kvalifisert for 10.000. Og Brik Trykje var så nære med sin 7. plass. Ja, glimrende laginnsats av gutta dette her. Og vi har ikke vinnet 5.000 meter siden Johan Koss vant her i Helfen i 1993 med ny verdensrekord på 6.38,77. Så det var godt å få en nordmann på toppen igjen. Dette var moro. Vi gleder oss til morgendagen. Da handler det om 1500 meter. Men kanskje aller mest gleder vi oss til søndag og 10.000 meter. Takk for oss fra Heerenveen. De plaats gefinished met 7.03,73. Dan zullen we weldra zien, Herbert, wat de consequenties zijn voor het algemeen klassement. Wie kan Itz Postma nog van de Europese titel afhouden? Als je kijkt naar het klassement na 2 afstanden zou je denken niemand. Ritsma staat erachter met 3.47,00 achterstand met de 1500 meter nog voor de boeg. Zandstra derde in het klassement, prima. Ziegel, de Italiaan, is nog niet versleten. En hier de nummers 9 tot en met 16 in het klassement met nog daarbij. Marnix ten korte naar op de 15e plaats. De nummers 17 tot en met 24. En op de 21e plaats Bart Veldkamp met de Elfstedentocht nog in de benen. Voor hem is het morgen na de 1500 meter afgelopen. ...på skridsko. Nu ska vi strax igång med herrarnas 1500 meter. En mycket intressant tävling. Där går till exempel i det 16:e och sista paret
regerande Europamästaren och världsmästaren Rinche Ritsma mot landsmannen Ids Postma. Postma som gjorde två mycket fina lopp i gårdagstävlingen och leder sammanlagt ganska klart faktiskt före Ritsma. Men vi har ju också nordiska intressen. Daniel Wittén och Jonas Schön från Sverige. Men speciellt norrmännen Lasse Sätre, Brikt Rysche och Kjell Storelid. Storelid ju som vann 5000 meter igår. Det var väldigt trevligt att Kjell kunde göra ett sånt fint resultat i sin comeback-säsong. Nu är det dags för start. Och vi ser då fransmannen Cédric Kuentz mot polacken Pavel Zygmunt. Efter gårdagens lopp på 500 och 5000 meter är det så att Kuentz ligger på 19:e plats och Zygmunt på 20:e. Det är därför de möts sammanlagt. Det är Zygmunt som passerar först på 24:97 och Kuentz 25:77. Det är så sedan ett par år tillbaka att man det är den sammanlagda ställningen efter två distanser som ligger till grund för parsammansättningen på tre. Och efter tre är det det som ligger till grund för den fjärde distansen. Alltså nummer 19 sammanlagt möter nummer 20 sammanlagt. Alltså Kuentz mot Zygmunt. Men här är det Zygmunt som går ifrån rejält. Passerar 700 meter på 54.03. Kuentz 58.82. Men som ni ser här på reprisen så råkar ju Kuentz ut för ett fall. Han kommer snabbt upp igen, men han förlorar ju flera sekunder naturligtvis. Och takten och rytmen. Zygmunt går ifrån och går fram mot passering 1100 meter. Där han kommer nu och passerar på 1.25.15. Med ett varv på 31,1. Kuentz får tiden 1.30.78. Varvet på 32.0. Han har kommit få tillbaka rytmen lite. Men naturligtvis han är ju störd av sitt fall. Det är helt givet. Då man är inne på slutrundan. Som ni ser så Zygmunt ser lite sliten ut. Han släpper båda armarna i sista kurvan för att hjälpa till att hålla takten uppe. Han är inne på upploppet och sliter för att förhoppningsvis klara sig under två minuter. Och det gör han med god marginal. Han går i mål på 1.57.92. Kuentz går i mål på 2.03.69. Med fall alltså. Maar niet in allround toernooien, vrees ik, want de 5 kilometer gisteren van hem die duidt erop dat zijn ambities toch vooral zullen liggen op de misschien 1000 meter en 1500. Ja. Ermanno Joriati, de Italiaan rechts, is de nummer 2 van Italië achter Roberto Sigel. Ready. Novichenko is de kampioen van Wit-Rusland. En het aardige is dat de persoonlijke records van beide rijders exact gelijk zijn. 1.57.50. En voor Novichenko betekent dat een nationaal record. Er is overigens natuurlijk veel harder gereden in Rusland. Bijvoorbeeld door Igor Zelezovsky. Maar toen heette het nog geen Wit-Rusland, de Republiek. Toen heette het nog gewoon de Sovjet-Unie. En die records die tellen gewoon niet meer. Novichenko dus in bezit van het nationaal record. 1.57.50. Novichenko heeft al 3 keer eerder meegedaan aan een Europees kampioenschap. En eindigt altijd zo rond de 20e plaats. En ook nu staat hij 21e. Dus moet dit ongeveer zijn top zijn. Hij komt dus nooit in aanmerking voor de 10 kilometer of een EK of WK. En dat is eigenlijk maar goed ook, want hij heeft er 1 in zijn leven gereden. En die voltooide hij in 16:32.09. Daar deed Fred Anton Meijer volgens zijn schaatsen niet voor. Ja.
57-51 is de te kloppen tijd. Die staat nog altijd op naam van de Hongaar Szolt Bálo. Eens kijken of Novichenko daar onder kan. Het zou krap worden. Hij gaat het redden. 1:57.22 is de snelste tijd na 8 gereden ritten. Betekent ook een nieuw nationaal record, laten we dat niet vergeten. Dat stond op 1:57.50. Het staat nu, u ziet dat in beeld, op 1:57.22. Bálo, tweede, 1:57.51. Siegmund, Jarocek, Veldkamp, niet eens slecht, 1:58.50. Jorjatti, Roosendaal en Uvarov. Eminger, Feigenwinter en op de 15e plaats, het was een beetje te verwachten, de Mareiros, de Portugees. Moe gestreden na de Elfstedentocht, 2:07.96. En zo ziet het klassement er voorlopig uit. We beginnen straks met Marnix ten Kortenaar, die voor Oostenrijk schaatst, zoals u weet. Maar die toch ook een beetje van Nederland is. Ten Kortenaar zal rijden tegen Schön en heeft nog in theorie uitzicht op een plaatsje bij de beste 12, die ook morgen nog aan de bak komen. Maar dan zal hij een hele goede 1500 uit de mouw moeten schudden en nog wat plaatsjes in het klassement moeten stijgen. Dat kan wel, want ten Kortenaar kan een goede 1500 meter rijden. Hij beheerst die afstand. Ready. Hij reed één persoonlijk record als nieuwbakken Oostenrijker dit seizoen. En dat was toevallig op de 1500 meter. Alle andere persoonlijke records dateren van beleven datum. Wat is er met Schön aan de hand? De Zweed. Doet alsof hij de Elfstedentocht gaat rijden. En neemt deze afstand niet serieus. Maar start vreemd genoeg wel. Ja. Nou ja, ten Kortenaar dan. 25-63 is een opening die beheerst is. En met de armen op de rug, dat is ook vreemd op een 1500 meter. We zien dat niet vaak. Meestal blijft er één minuutje los. Dat doet hij wel in de bochten. Maar eens kijken wat hij nu doet op het rechte stuk. Die arm gaat weer op de rug. Ooit, herinner ik me, was het een Japaner die zelfs de 500 meter met twee armen op de rug reed. Maar dit zien we niet zo vaak. Een 55-29 is nog langzamer dan bijvoorbeeld Siegmund. Maar Kortenaar, terwijl we nog even kijken naar Schön, die echt een toerrit aan het rijden is.